krasja rallybil. Rallybil! Oi, krasja Mathilde sin lekeplass. Du lov å snakke i telefonen når du kjører bil. Oi, krasja stolen. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Krasja mamma. På med den nå. Så skal vi krasje rekken. Da må du legge telefonen ifra deg, vet du. Sant? Er du klar? Sant? Brum. Brum, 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 brum. Ned? Vis pappa det. Jeg kjører rallybil. Kjører mer? Ja. Mis Miia teeb? Kas Miia sõidab ralliautoga või? See mamma jah. Ei! Kas sa sõidad ralliautoga või? Kjører rallybil? Sa du mamma jah? Hva er det vi gjør for noe? Skal du si til mamma hva gjør pappa og Mia? Kjører rallybil? Miia sõidab ralliautoga. Miia crasha. Krasja? Ja. Pappa, vil du kjøre mer? Å ja, kjører mer?